Money, money, money must be funny in a rich man's world. Har du flaks? Jeg har ikke så veldig mye flaks. Men hvor mye flaks har du egentlig? Og hvor langt tør du å gå? Tør du å satse på flaksen din? Jeg har 15 terninger. Jeg skal trille de, og så må jeg få 6-ere. Og hvis jeg klarer å få 6-ere, så kan jeg trille videre. Hvis jeg ikke får noen 6-ere, så taper jeg. Og så for hver gang så øker selvfølgelig belønninger. Så, la oss se. Nå må jeg få noen 6-ere, vet du. Ja, se 6-ere. Men, det er jo en catch. Alle 6-ere må ut. Sånn. Jeg går videre. Jeg har masse terninger igjen. Jeg har jo 13 stykk her. Nå! Men det handler ikke om terninger. Det handler om Inken Gold. Spillet handler om alle disse 8 jerve folkene som skal ned i en gruve, faktisk inn i tempel og finne skatter. Og spillet varer i 1, 2, 3, 4, 5 runder. Og det handler om å få disse skatterne her. Det var gull og turkis og svart. Det er veldig verdifulle ting. Og så begynner vi da. Det er veldig enkelt spill. Kjempeenkelt spill faktisk. Nivå 1. Ok. Stay put. 1, 2 og 3. Se det. Det her er en ulykke. Her er det steinras. Nå har alle som vil sjansen til å komme seg ut herfra. Alle har et kort hver. De har stikk av, eller... Nei, vent litt. De er litt dårlige, sa jeg. Det ene er for å stikke av, det andre er å gå lenger inn i hula. Så gjør sånn. Ok. Alle legger på kort på likt. 1, 2 og 3. Alle som stikker av må dele på skatten som er i hula, samt at de får beholde skatten de har samlet til nå. Men de er ute resten av runden. Men alle ble videre nå, det er jo ingen skatt. Så går vi videre. Ah, en zombie. Ok. Det er akkurat som terningkast, dette her. Der. En skatt. Da har vi en skatt fordelt på 8 spillere. Så siden de ikke kan dele, så ligger de i midten her. Nå har alle sjanse å stikke av igjen. For hvert kort som kommer, skal alle stikke av. Så er det 1, 2, 3 stikke av. Så hvis det er en spiller som gjør sånn, stikke av, så får han alle skattene i midten, hvis han er alene selvfølgelig. Og så er han ute for runden. Så det var synd for han. Ok, alle resten går videre. 14, mye bedre tall, vet du. Da er det jo 14 delt på 7. Så, det er 2 hver nøyaktig. Så alle får 2 hver, som de legger foran teltet sitt. Og ingenting i midten. Hvis du stikker av levendes, der, så sagt, så beholder du alle tingene du samler utover teltet ditt, og putter det inn i teltet ditt. Men, du er ute av grunnen. Så, ja, du har 2 diamanter til nå, det er jo ingenting, så det går videre, ikke sant? Ja, ja. 7, det er alle får 1 hver, så bra. Og ingen stikker av nå heller, vi går videre ved. Sånn, en slange, ikke så farlig. For det som er farlig, det er hvis det kommer en til slange, eller en til zombie, eller et til steinras, da går det galt, vi går videre ved. 15, han skulle ikke ha stukket han i begynnelsen. Vi går videre. Åh, steinras, ikke sant? Tenk hvis han ene som stakk av på 15, så fikk han beholde sine diamanter. Det er ikke så mye, men de andre får ingenting. Ink & Gold, det er egentlig en reprint av spillet Diamant for gammelt da, men de har lagt til noen nye elementer her. Du har noen sånne artifacts som er litt mer unike på taket. Noen mener at det spillet her er dårligere enn Diamant, men jeg synes det er helt likt, for det er akkurat samme kortene, og det er akkurat samme spill. Det eneste som er dumt, synes den er da, det er de kortene her. De er nesten like. Det ene betyr stikk av, det andre betyr gå videre. Hvilket er hvilket. Begge har fakkel, begge har bildet en mann over utgangen. I diamantspillet så har du faktisk en figur. Holder du det sånn i hånda, og 1, 2, 3 så slipper alle. De som slipper figuren i hånda, altså hadde den i hånda, de går ut. Og det er mye kulere. Den lille detaljen der, det gjør spillet litt ganske annerledes. Men det er helt samme spill, og det er utrolig gøy når du spiller med mange spillere. For du vet aldri hvem som stikker av, og hvordan det kommer til å gå. Så det var Ink & Gold, en fin anbefaling fra meg. Og jeg håper å se deg igjen i neste episode i Brettspill med Takas. Så, sjekk det ut, takas.net/brettspill. Det er masse videoer der, masse gøy og flotte spill. Og gjerne legge inn en kommentar, eller kom med innspill til meg. Det setter jeg pris på. Vi snakkes da.